ljuset i klassrummet. Lura på hva som skjer her. Læreren kommer inn bakfra, vi ser deg. Du går inn i en klasse, i ferd med å bli voksen kvinne. En kar fra årets konfirmant, køll har sprettet dine. Klokka ringer, dagen over, er elevene ute i fyr. Læreren kremter høylytt, sier de kom hit. Oh, vil du bli med på kino? Har du lyst til å se? Jeg har billetter til helt skrudde professor 3. Hvorfor elsker jeg? Selve års grense med læreren. Popcorn, cola og smågodt, eller vil komedie med fart i. Endelig fikk jeg bekreftet Eddie Murphy er artig. Og jeg fikk god heimat da foreldrene gave skrablått syke og svake. Vi ble forelsket i læreren. Vi ble forelsket i læreren. Og det var meg. Det var meg. Skola de viska og tiska, alle vet hva vi har gjort. Jeg er 30 og du er 15, men tida den går fort. Skola de fiska og tiska, de er misunnerlig på meg og min dame. Fordi vi skal til Thailand, hun får fri på eksamen. Yeah! Gladiator sjandalen er nysmort. Hun har fått to i nye skreddersyn i sin kjola og balkongen i Phuket. Ferie. Nummer tre er stein av kunnskap, men det som er bedre, jeg repeterer det. Jeg har mye penger. Du liker å sikle på puta, for jeg er en dyktig jævel på Kama Sutra. Skyler, forelsket.